Yes!
slippe opp! Nå, slipp! Slipp opp! Munn under! Gå, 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 gå! Gå, gå! Andreas!
Det er ikke gjør jeg fra gutter!
Får i ryggen her da. Så slår vi Mølle. Da må du ta valget, Mølle. Bra, Mølle. Ja, det er greit, Espen. Fortsett å jobbe, Jevnakke! Vi må jobbe! Rolig, Emil! Sett fart i Aron! Gudbrand kommer! Avslutt!
gang! Skyt da! Første gang! Bra hjem, Marki! Hei, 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 Marki! Ny ball, Jonny! Da vi jobben! Nå! Da vi kommer, Jonny! Gubra! Ta med deg, Gubra! Bare gå, bare gå! Skyve, Martin! Se på ball! Her er Andrea! Bra, Jaro! Bra jobb med Jaro. Skyter hele neste. Hei, Martin! Gibran, tell opp! Stille! Nei da! Hvor er det Martin? Kommer! Hell opp! Jeg har han med sammen med Ole. Hella går ut. Andreas Hella går ut. Skal jeg vente med bytter? Han sliter. Ja da, men han får lov til å ta på bytter. Nei, det går ikke. Det går ikke. Atle, det er greit med å brekke fingeren, men du kan godt ta en dødball ordentlig. Kjører vi! Bra, Trym! Bra, vold, brett nå! Ja, nå skal du i boks! Nå skal du i boks! Hei, Geir! Spill en decision! Jonny! Opp, Trym! Gå, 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 gå! Ha litt Trym, ja, sett det, Trym! Bra hjem, Maki! Kom igjen da, gutta! Han tror han var! Kom igjen! Bevegelse! Jonny! Gibran! Har du Gibran? Kjør! Bra, tenk Gibran! Hva jobber Gibran? Bra, Jonny! Kom igjen, gutta! Det er muligheter! Kom igjen nå! Der jogger du, Trym! Da flytter litt! Flytter litt! Nei, det blir det! Det er ned! Åh, der må vi ta den! Der må vi ta den! Bra, Espen! Hei! Hei! Fortsett! Nei! Nei, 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 nei! Nei! Kom igjen! Nei, jeg er for dårlig bra. Bra, Gubra! Fortsett å jobbe, Jevnaker! Hele veien! Nå lukter vi litt! Litt fram! Litt fram! Gå, Gubra, nå hvis den kommer ut her. Jonny!
for å sette på varmeovn her. Nøye trim! Kom, Gubra! Kom, Fredrik! Kom igjen, Martin! Anders, kontroll! Ja, bra! Ja, dine! Kom igjen, Martin! Kom igjen, Martin!
Bra trykk! Stå imot hverandre! Sterke nå! Der!